Hei sammen, i dag skal vi snakke om vanlig adjektiv på norsk, som de følgende. Det treg, rask, høy, lav, ny, gammel, gøy, kjedelig. Det veldig vanlig adjektiv som utrolig viktig i norsk. Hvis du kan norsk, så dette kanskje veldig enkelt, så derfor vil jeg ha en utfordring med laterlativ og superlativ form. Eller bare en. Så vi begynner med treg. Det tregere å sykle til kinoen enn til butikken. Det tregere å sykle til kinoen enn butikken. Et veldig bra eksempel. Så sykler tregt, kan så kjøre tregt. Når du skal kjøre en plass, eller dra en plass, gå tregt, springe tregt, og så videre. Rask. Den bilen der borte den raskeste bilen jeg har sett i hele mitt liv. I hele mitt liv. Den den raskeste bilen jeg har sett i hele mitt liv. Det hvis det en veldig rask bil, sånn som Formel 1-bil, eller bare en motorsykkel, veldig, den raskeste motorsykkelen. Jeg tror den raskeste bilen Bugatti. Jeg ikke sikker. Ja. Høy. Høy et veldig bra eksempel, så det betyr både å røyke høy, høy, eller kan det være høy, som jeg høy, eller lav, høy. Det kan også bety, så høy lyd, veldig høy lyd, irriterende lyd. Ja, så det enten lyd, høyde, eller så det å røyke seg høy. Så klart, vanlige formen høy i person eller bygning. Så, jeg høyere enn broren min. Jeg høyere enn broren min. Så ja, det et bra eksempel. Eller kan du si, den bygningen der borte høyere enn den bygningen. Høyere enn den bygningen. Lav. Så lav betyr det samme. Det enten lav musikk, lav lyd, eller kan det være lav bygning, eller lav person, og så videre. Så det lavere musikk på konsert enn det på orkester. Ja, eller det lavere musikk når jeg hører på Spotify, eller enn når jeg på konsert. Det et veldig bra eksempel. Og så har vi ny. Ny. Så jeg har en nyere mobil nå enn jeg hadde i fjor. Bra eksempel. Eller du kan ha, jeg har, det de nyeste mobilene som de beste mobilene. Bra eksempel. Ja. Gammel. Gammel. Så du kan si, jeg gamlere enn de ungene på barnehagen. Jeg gamlere enn ungene på barnehagen. Eller jeg gamlere enn broren min. Så videre. Så gamlest. Gøy. Det mer gøy å spille gitar enn å spille piano, kan du si. Det mer gøy å spille gitar enn piano. Så du må si mer gøy. Det sikkert mange som sier gøyere. Det ikke korrekt. Jeg vet at det gøy, mer gøy, mest gøy. Siste, kjedelig. Kjedelig. Så det betyr at det ikke morsomt. Så du kan si det kjedeligere å lese om historie enn det å lese om biler, kan du si. Eller det kjedeligere å lese om juss enn om, jeg vet ikke, biler. Dårlig eksempel. Altså, juss law. Juss. Jeg tror ikke du vet det. Så det var alt. Det var alle adjektivene. Så takk for at du så på i dag. Så klart må du abonnere og like videoen. Og så ses vi igjen neste gang. Vi snakkes. Ha det bra.